Nå er vi dag to. Og vi skal inn i studio og lage litt mer musikk. Og klokken er sånn cirka 12. Og vi har vært våken i, eller jeg har vært våken i 5 timer, sånn cirka. For det er jetlag, og meg er sånn, og ikke sånn. Så det er digg, men jeg gleder meg veldig da. Synes at det er veldig gøy. Så vi begynte på en ny låt i går, og den skal vi fortsette på i dag. Og så håper vi at det blir en banger som vi kan digge, egentlig. Så det er egentlig her det skjer oss, inne i dette bygget her. Opp i 5. etasje. Men det er ikke alltid vi får lov til å komme inn. Vi starter med et riff. Riffet er det som vi har i bakgrunnen nå. Og så bygger vi på det. Så prøver vi å finne fram riktig lyd. Jeg liker det veldig godt. Ja. En liten ting, sånn at du får en rytmisk spill. Nei, ja, noe rytmisk spill. Ja, jeg er med på den. Jeg hater å synge i studio. Jeg hater det. Jeg synes det er helt jæklig. Du får alt inn her. Det er liksom ingen følelse av musikk rundt deg. Det er bare sånn, det er så sykt sånn her jobb da. Du skal bare legge noe som skal være perfekt. Og så bare, og så gjerne ofte de takene som jeg har tatt hjemme i min egen studio, i mitt eget hjemmestudio, det er de vi ender opp med å bruke. Og det er sånn ting, da bare sitter jeg hjemme helt avslappet, liksom bare i pysjen liksom, og så bare, ja, denne låten her, ok, så lager jeg noe vokal til den. Og så ender det opp med å være det beste vi får. Det er nå det gjelder. Det er nå det gjelder. Litt, ja, litt usikker på om vi skal, for at nå gjorde jeg jo den hal, men om vi skal ha den hal hver gang, eller man bare, ja, eller om man, om det skal være en del av refrenget, eller akkurat nå tenker jeg at den kanskje ikke skulle vært der, og skulle vi gå på andre verset, og så skulle vi komme på neste refreng liksom. Og så utvikler han seg inn til en middle-eight, og så, ja. Og så ble han en ad-lib på siste, skjønner du? At han... Jeg gotcha.
En kniv i hjertet, var du verdt det? Væ. Så den svære mikseren jeg har hjemme nå, den er jo fantastisk, og den låter helt utrolig når jeg kjører ting gjennom den selvfølgelig, men allikevel, jeg trenger jo ikke i det hele tatt, og den koster jo mer enn en middels leilighet på grunn av løkka, liksom, den mikseren. Det er koko at vi faktisk... Ballin! Gjør det. Jeg legger alle klippene. Jeg skal jo kjøpe en leilighet på grunn av løkka. Kanskje vi bare selger mikseren din da, baba? Jo, det var fint. Du har ikke elsket meg, du har forhekset meg. Og jeg venter forgjeves. Det er alt jeg gjør, jeg venter forgjeves. Det er alt jeg gjør. Vi kan kanskje si at det som vi holder på med nå da, det er at vi skal ta låten fra... Det tempoet som vi lagde den i når vi bare skiste opp, og så ned i halftime. For at nå går den i fist pump. Og så skal vi ned i bakgrunnen. Så på norsk så betyr det at vi skal lage en litt annen sånn trommelyd da, på en måte, kan du si. Dette synes jeg er så gøy. Nå koser jeg meg skikkelig, Lars. Koser ikke du deg? Forferdelig. Nei, men synes ikke du det? Jeg synes det er gøy. Du er så sykt flink. Du er dritflink. Mor. Kos. Det er fire som jeg har sagt siden i fjor jul. Det er så bra.